Hello guys, and welcome to a new vlog from Versace Palazzo. Men på Versace Hotel i Dubai, og det skikkelig digg her. Jeg har hatt et par drinker, der kanskje den fjerde, det ikke bra, vet du. Så hvis jeg kommer frem, dere vet jo. Men altså, hver gang får jeg meg en drink, så blir det jo ikke bra, ikke sant vel? Og så har jeg litt bikinier som det skal se ut, og da hopper jeg bare rett på her. Dere får bare henge meg i svingene. Og så har jeg veldig lyst til å dra tilbake til Maldivene. Dere vet sist vi var der, var vi der i to dager bare, og så fløy vi til Dubai, fordi det var så jævla revet vær. Og nå, legit, jeg er inne på booking, og skal booke Maldivene. Enn Antara, ikke sant? Siden dere vet vi elsker det der. Hvis du skal til Maldivene, aldri reise mindre enn Antara. Hvertfall. Rett før jeg skal boke, sier Jack, men kanskje vi skal sjekke værmeldingen, så vi feiler på det sist. Jeg bare, ja, det gjør vi. Som dere ser her, 15 mm regn, 30 mm regn, 39 mm regn. Det skal altså regne hver jævla dag, så langt jeg liksom kan vise her. Så jeg tror, I think the fuck not. Og takk Gud for at vi sjekket værmeldingen. Det har blitt samme driten igjen, helvete ass. Og tror dere jeg fikk pengene igjen for sist gang? Nei. De lovde meg, ah, you're gonna get the money back. I never did. Så nei, det blir ikke Maldivene likevel. Faen ass. For alltid innenfor meg sånne her rare innfall. Men planen var egentlig å skjute bikinier til Ivory på Maldivene. Det er jo drømmen. Men ikke alle prøver er her enda. Men noen prøver kommer om en dag eller to dager. Og da hadde jeg jo veldig lyst til å skjute de på Maldivene. Men det verre der, det går ikke an å skjute jack shit, så jeg tenker at vi driter i det. Men i alle fall, velkommen til en ny vlog, sånn 5 minutter senere. Sorry for at jeg bare avbryter deres lille musikklipp her, men det er en fyr som driver her og virkelig crawler og holder på å svømme og sånn. Så kommer jeg på, fy faen, en gang i tiden så var faktisk jeg svømmeinstruktør. Kan dere fucking tro det? Ikke kan jeg svømme? Ikke vet du hvordan faen redde noen? Men jeg på videregående, på idrettsscenen, ja alle fatter det nå jeg vet. Men i hvert fall jeg er veldig stolt over det, fordi jeg er veldig bimbo nå. Men back in the days, jeg så ut som en gutt, jeg spilte fotball som en gutt, jeg elsker idrett som en gutt. Det er sant, i alle fall, the point is. En fyr her som driver crawl og gjør butterflyen og sånt. Og jeg bare, fy faen, tenk at jeg faktisk var en svømmeinstruktør. Hva skjedde liksom? How many drinks you had? I just had to have one more drink. Cheers, Pat. This is the swimming instructor. If anyone would drown, I would have them, right? Ready? One, set, go. Jesus. Is that a doggy paddle? Do the butterfly. Is it good? Yeah, great, aye. Hi. Which Isabel are you today? Today I'm Susie. Okay. Oh. Nope. En liten update. Nå har solen gått ned. Vi har altså vært i telefonen med Arantara Digu på Maldivene. For å høre om det liksom ikke kan komme dit i morgen. Men så viser det seg at de har ikke noe ledig før den 15. Selv om på booking så sto det at det var ledig fra den 12. Veldig weird. Så nå har de oppdatert sine systemer. Så det var bra om vi ringte. Så skjønte vi så ut. Bare blitt kanslert uansett, sa hun. Så det var ingen mulighet for oss å komme. Og det var jævlig kjipt, det var jo mange av de her folkene som jeg random ble hatt hjemme. Som bare sånn, nei, men det er dritfint vær, og bla bla bla, det er super nice, bare kom. Men, da får vi bare nyte her, og så var det bare ikke meant to be denne her turen, så får vi heller prøve igjen senere. Altså, Maldivene er bare vårt happy place, vi var altså så forelsket der. Men i hvert fall, jeg sitter her nå, og nå skal jeg ikke filme, men de som sitter fremfor oss her, de driver og snakker russisk. Og jeg, hørte dere meg, russisk. Men ikke de skal høre meg. Men, jeg sa til Jack, jeg synes det er synd på liksom russer og sånt også. Fordi at, det er liksom sånn, de kan jo ikke noe for denne her krigen som pågår. Ikke sant vel? Og akkurat som at hvis på en måte en eller annen som var liksom i makten i Norge hadde bestemt seg for at nå skal vi gå til krig mot Sverige. Så hadde jo ikke vi vært enige i det. Ikke sant vel? Men samtidig så er det jo sånn at de ble på en måte dratt under samme kamp som han jævla idioten som forårsaket denne krigen. Jeg synes det er jævla synd på dem. Det må være helt forferdelig, faktisk.
Ja, nei, fy faen, jeg får helt vondt. Det er helt jævlig faktisk hvordan verden fungerer, hvordan en persons handlinger på en måte kan ramme et helt land. Guys, jeg har bestilt baby mini pancakes. Jeg har hatt lyst på det så jævla lenge. Der får han den endelig, oh my god. Jeg har seriøst hatt lyst på det så, så forbannet lenge, siden Norge liksom. Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, I'm literally dying. You're gonna eat two or three? No, I'm gonna eat the whole thing, just no, because I have to. Have By the way, det er så fint her. Palace of Versace. Det er masse tennisfolk her. Tennis players. Don't even ask. Altså, se denne her, lampen. Altså, oh my god. Alt er bare Versace, Versace. So beautiful. Så tar dere med opp på rommet. Og apropos forrige vlog der jeg snakket om det å ha liksom sånn barnepass og folk som tar barna til folk her, så var det bare barnemat på det forrige hotellet. For å si det samme som dere kanskje kan forestille dere. Her, oh my god, det kryr. Foreldrene passer ikke sine egne barn her, i det hele tatt. Det er liksom hver familie har med seg sånn tre personer som bare tar vare på alt. What a life, what a life. Skal vi si det en ting om Dubai, at alt er veldig sånn her overfladisk. Veldig overfladisk her. My god, oh my god, oh my god, oh my god. This is life, guys. I've been wanting this since literally New Year's, our fiasco trip here. So good, so, so, so good. This is life. Fresh and ready to get my makeup done. Føler virkelig vi fikk farge i dag. Begge to faktisk. Men nå må jeg egentlig kjappe meg som faen her, fordi at vi har en middag. Faen. Hvis dere husker New York-vloggen, så var vi altså på Cipriani, som er en sykt digg restaurant. De har altså den beste kaken i verden, så den kaken vil jeg så gjerne ha igjen, så de har jo den restauranten her også. Jeg tror til og med har den i London, om jeg ikke tar feil, og de ser også veldig snart. Så det er Craveg som bare det, så vi skal dit og spise middag i dag, og spise dessert. Så om dere er et eller annet sted der de har Cipriani, altså oh my god, go there guys. Jeg skal bare gjøre sminke, men ganske kjapt. Vi har dårlig tid. Reservations in 7 minutes, and we just got out of the shower. Så vi har veldig dårlig tid, så jeg skal bare gjøre veldig kjapp make-up look. Ser dere hvor lys denne her concealeren er i forhold til hvor tern jeg har blitt? Oh my god. Ja, vi får prøve å fikse det her. I går så filmet jeg ikke på kvelden og sånt, for vi dro nemlig til Dubai Mall, og det følger dere seg tusen ganger at jeg har filmet liksom fra, så det tenkte jeg skulle slippe. Men jeg kjøpte en god del, faktisk. Så jeg kjøpte jo litt produkter fra Charlotte Tilbury blant annet, så nå skal jeg prøve deres blush. Jeg har jo den ene blushen deres som, det skal vi se, Cheek to Cheek. Cheek to Cheek! Altså det er denne her. Dere skal sette den på TikTok og sånn. Den er så fin, men jeg føler ikke den gir meg nok farge, spesielt ikke noen rigget tan. Så da kjøpte jeg denne her som heter Pillow Talk Intense. Og hun som hjelper meg hadde denne på seg, og hun var så fin. Og den ga så fin liksom farge på henne. Og vi har litt sånn samme hudtone, så da tenkte jeg, vet du hva, I need that. Så den ser da sånn her, og det ser jo egentlig mest ut som en, som sier, en bronzer. La oss teste. Cute! Ok, jeg liker den sykt godt. Wow! Den her funker skikkelig bra når jeg er tan i hvert fall. Me like! Og så kjøpte jeg også mye lip products. To lipliner kjøpte jeg, og tre leppestifter. Den her er veldig nude. Du har hatt meg opp her. Ja. Den her er veldig nude, som dere ser. Hvorfor det er veldig nude? Den her tror jeg er veldig fin når jeg ikke er så tan. For nå er den litt sånn går i ett med huden min. Den her heter Iconic Nude, by the way. Ja, den var veldig nude. Skal vi se hva vi kan redde den med. Jeg kjøpte da, skal vi se, Supermodel, Pillow Talk Medium og Pillow Talk Intense. La oss prøve Pillow Talk Medium. Jeg trenger litt farge, blir lekkert, men det er sikkert du visst. Cute packaging. Last step, denne her deilige highlighteren fra Ofra. Når jeg tar også linke denne her på story, så kan jeg ikke liksom, den er så forbannet god. Giving me such nice glow.
Den får bare funke når vi fikser hår. Som kommer og går, altså vi er så sene denne middagen. Fuck. Tonight's outfit, you guys. Classy. Desserten kommer, og han har fikk sånn at det står sånn der søt. Baby, love you. Love you, love you. Altså, hva er det han ikke gjør for meg, liksom? Sjukeste fyren. Tenk at kjærlighet som det her finnes, tenk at jeg får oppleve det. Jeg, oh my god, jeg er sjalu selv, på meg selv. Men det her er altså kaken man kommer for. Så wow. Og så må man prøve isen av på første gang. That's why we came. You like it? I'm happy. So good. I'm an asshole. The comrade dog might in half. He's sitting there for more than a season. Altså, hun er så forbannet av dem. Altså, jeg vet ikke hva det er med meg, men når jeg går på restauranter, så er det alltid en eller annen sånn dame som er bare krasje på sofaen. I dag er det henne. Jeg har liksom veldig lyst til å følge meg til henne, men jeg kan jo bare ikke gjøre det. Det er litt sånn små creepy. Jeg kan ikke være så creepy. Men altså, hun er så jævla bøy. Hun kommer liksom fra seg inn her. Den fine, pendig kjolen. Den kjøpten. Altså, hun er så vakker. Hun bare tok liksom hele rommet med storm. Altså, men gud, hun er altså så baby. Så nå har jeg fortalt det, Jack, at nå skal jeg altså begynne å gå på gymmen. Fordi altså, kroppen hennes, armen hennes er liksom markert, altså. Hun tider til. Hun er, ja. Jeg vil ha venn hennes. Så that's tonight's thoughts. Guys, dinner is over, but the absolute randomest thing happened. Nei, men altså, vi satt der og spiste middag og sånn. Ja. Så kommer det tre dritfine babes som setter seg liksom på bordet framfor oss. Og jeg sitter liksom der igjen og krasjer. Og så sier hun, hun bare, oh, I just saw your TikTok. I love you, you as a couple. Og jeg satt der og bare, thank you. I got so shy. Felt like Jack when he ran off. When this guy was wearing Novi. That was literally me now. Oh my god, det var så koselig, men så random. TikTok er så gøy, det går liksom, det går jo virkelig viral liksom verden over. Men det var sykt koselig, men veldig, veldig random. Jeg blir altså så genert. Hjemme i Norge så er jeg liksom vant med det, men i Dubai, I'm really not. Her er hotellrommet, by the way, we're back. Versace Palazzo Versace. Så fint, altså. Nei, men altså, se, det er jo drømmen. Og her sitter jeg og sminker meg. Her, this little makeup place. Her har dere da liksom stua, eller hva faen man skal si. Der spiser vi pannekaker. Det er liksom city view. Det er ikke så veldig spennende. And here you have the bathroom. Hola. Ja, ikke så veldig spennende, egentlig. Cute. And then cute. This is where we shit. This is the shower. Ah, that's that egentlig. Og så har vi jo da selve shoppingen til meg og Jack. Jeg skal vise dere hva jeg har kjøpt faktisk. Faen, det var smart. Det skal vi gjøre nå. So, a little Dubai haul coming up. Jeg har ikke kjøpet masse, men jeg har kjøpet litt. Baccarat Rouge. Dette er jo en parfyme som jeg elsker. Og så så jeg også nå, de prøvde å selge på meg at jeg hadde den parfymen. Men den har jeg jo allerede i to av variantene. Amazing. Og så er det denne som da er Scented Hair Mist. Hallo, det er parfyme til håret. Måtte. And then, Drunk Elephant ansiktskremen. Denne her har jeg fått helt dille på. Så den på TikTok. Dere vet jo meg og hudpleie. Jeg er veldig sånn, jeg liker å teste forskjellige ting, og så føler jeg liksom at av og til ser huden min ekstra sensitiv. Da vil jeg ha noe helt uten parfyme, helt uten noen ting. Denne er veldig liksom sånn naturlig, har jeg på seg. Så da liker jeg å bruke den, spesielt nå for eksempel når jeg liksom er i sol, og jeg føler at jeg blir veldig lettbrent og sånn. Så vil jeg kjøre noen ting som liksom kan irritere huden. Denne er sykt digg, men you know, jeg elsker Ole Henriksen. Det der, altså Ole Henriksen er jo mitt favoritt ansiktspleie-brand. Fra Hourglass. Så kjøpte jeg. Altså, jeg har hatt en foundation derfra før, men nå vil jeg prøve denne her stikken som alle snakker om. Denne her stikken. Her har dere stikken. Nå er det jo veldig spennende å se om vi får det til i riktig farge. Fordi legit hver gang jeg kjøper foundation,
på Sephora, så ble det alltid feil farge. Men nå virkelig prøvde hun på meg og sånt, så vi får håpe at det funker den gangen. Så kjøpte jeg også en foundation brush. Og en lip gloss. Som hun prøvde på meg, som var sykt fin. Til og med Jack likte den, så da måtte det bli den. Han hater jo når jeg drar inn på Sephora. Sorry, not sorry. Videre så måtte jeg selvfølgelig innom Zara. Altså Zara her i Dubai er liksom, det er en drøm altså. De her øredobbene synes jeg var cute. Jeg har fått helt ille på sånne hoops. Then I bought these sunnies. Jeg har ikke prøvd de på en gang, men de så ganske kule ut. Hallo, how cute. Den her tenker jeg liksom jeg kan ha på meg på lunsj, eller til og med på strand eller beach club. Den her var skikkelig Dubai vibes, spør du meg. Så fant jeg denne her supersøte toppen. Veldig plain, men still a little bit going on. Og så denne her kjolen. Så det er liksom sånn cut out her. Og så går denne her rundt halsen. Og så er det en sånn lang maxi. Jeg har begynt å gå litt mer for sånn classy stil i det siste. Har dere merket det? Eller har dere kanskje ikke det? Jeg liker å være ho innimellom, men jeg synes liksom, kanskje det har noe med alderen, ja. Forresten, jeg fulgte jo akkurat 28, fy faen. Let's not even talk about it. Og så en buksa. Hallo, hvor fin var ikke det her? Hæ? Linen loose army green pants? Tell them. What? Tell them the truth. What? So. Jack just came out with the linen set for Novi, right? Not just any linen. Ah, oh, the best linen. Anyways, so obviously that's for men. And I asked him, can you please just bring me one extra small so I can wear it? He didn't. So, I bought a cheap version from Zara. I didn't like it, but oh well. Se på de her hælene. She har fancy-schmancy. Det tenkte jeg at de her kan være kule. Parmehæler. Sånn liten søt her, så de her kan man liksom bruke til hverdag. De var faktisk sykt behagelige på. So I recommend, recommend. And then lastly, but not least. Altså, jeg føler liksom at jeg alltid må skylde på TikTok når jeg shopper. Og jeg bruker TikTok som så mange unnskyldninger når jeg liksom skal vise dere ting. Men det her er nok en gang TikTok som har influenced me. Denne her parfymen fra Kehlani, som heter Good Girl, den har jeg sett overalt på TikTok. Og den er ganske pricey, men jeg har ikke funnet noen plass. Så jeg har liksom vært sånn, hvor faen finner jeg den? Og de hadde den selvfølgelig i Dubai, of course. Og den er altså, oh my god, jeg hadde på meg i kveld. Og den lukter altså så mye, og den lukter så lenge, og den bare er så sexy, altså. Her, jeg forstår virkelig godt at folk snakker om denne her, den er helt amazing. Og er det en ting jeg faktisk kan si med god selvtillit, så er det faktisk at dere burde høre på meg når det kommer til parfymer. Fordi parfymer, jeg føler virkelig at jeg kan det. Og alltid får jeg så mange komplimenter for måten, eller for hvordan jeg lukter. Altid. Så stol på meg når jeg anbefaler dere parfymer. This one. Jeg vil egentlig ikke si det, for jeg liker liksom å ha min signatursmell. Men i og med at den her allerede har gått så sykt viral. Og siden jeg vil være litt bror med dere. Buy it. Det er det jeg har shoppet faktisk. Jeg er ganske stolt av meg selv. Jeg har ikke kjøpt noen designer eller noe sånt. Men jeg har jo fått to vesker av Jack til bursdagen min, som dere så tidligere. Og elsker det Norge, vet du. Må jo betale 12 til og med på gaver man får, som man ikke har betalt for selv. Så jeg må jo betale 12-25% av bursdagsgaven min. Og nå på det her også, åpenbart. Men ja. Så jeg tenker at jeg lar være å shoppe noe spesielt mye mer enn det. I og med at den 12-regningen, eller ja, for å betale den 12 på Gardermoen, den er ikke akkurat lav når man skal betale for gaver også. Altså, jeg kan forstå det her med 12 til en viss grad, men på gaver. Altså, nei. Til en bursdagsgave, nei, hva heter det? Julegaven min og alt sånn. Måtte betale 12. Altså, jeg er super shiny, eller? Shit. Men ja, that's life. In Noruega. Gonna jump in the shower, go to bed. Tomorrow is a new day and we'll talk later. Og god morgen. Da ble det kjapt og enkelt morgen. Vi har kommet oss i taxi, for vi er faktisk på vei til en helt ny beach club i dag. Som vi aldri har vært på før. Den heter Twiggy, som vi tenker at vi skal teste ut. Altså denne Dubai-turen har vi virkelig vært sånn her. Vi skal ikke bo på de samme hotellene vi har pleid å bo på, bortsett fra Antara da, men det var jo sånn spesielt da, her vil igjen å skape våre første dater her. Men bortsett fra det som liksom har hatt lyst til å prøve ut nye ting, så må jeg bo på
det her Versace hotellet, og det har vi jo aldri bodd på før. Og så vil vi teste ut litt andre beach clubs som vi heller ikke har vært på før. Og så prøver vi å holde oss veldig langt under Five Palm. Altså, jeg er så lei av det hotellet. Jeg fikk skikkelig avsmak sist vi var der, faktisk. Fordi at når klokka var typ sånn, altså flyet fra Dubai til Oslo pleier liksom å gå 7:30 på morgenen. Så jeg vil si at jeg måtte liksom, eller må alltid bevege meg rundt sånn 5 på morgenen herifra til å komme meg til flyplassen. Så jeg gikk ned liksom i resepsjonen og hadde jo på meg, altså, joggebuksa og en chillegenser og hadde liksom med meg min lille koffert. Og er det en ting som er ganske problematisk her i Dubai for tiden, så er det det at det er veldig mye prostituerte som har kommet hit. Tror det eller jeg. Man skulle ikke trodde det om Dubai, men det kryr altså. Og det blir bare verre og verre for hvert år. Men i alle fall, så da jeg da sto nede i resepsjonen, så var det da en mann som bare sånn, å, du kom med meg liksom. Og jeg bare ser på dem og bare, i helvete, og han bare, hvor mye? Og jeg bare kjente at, altså, jeg ble så flyforbannet. Og det var liksom til meg som har på meg joggeklær, har med meg kofferten min nede i resepsjonen på et hotell og skal ta en taxi for å komme meg til flyplassen og fly hjem. Og til og med da blir man liksom approachet som om at man skal selge seg selv. Altså, jeg fikk så sjokk. Og dessverre så er det veldig mye prostituerte på Five Palm akkurat. Efter fader med dette året har det bare liksom tatt helt av der. Så jeg, det ga meg det ikke, for å si det sånn. Så jeg har ikke lyst til å være der så mye lenger. Men i alle fall, nå stikker vi. Skal vi ha en deilig dag i solen. Det er fortsatt 40 grader, steinvarmt. Jeg får mange spørsmål om Dubai sånn generelt. At liksom, om det er faktisk mulig å bo sammen på samme hotellrom, med mindre man er gift. Fordi det er folk som tror at det fortsatt er sånn. Sånn var det jo kanskje for 10 år siden her. Men sånn er det absolutt ikke. Det er jo nye lover som har kommet til emiratene sånn overall, der man faktisk... Der man absolutt kan bo sammen, selv om man ikke er gift. Så nei, det stemmer ikke. Selvfølgelig kan man bo sammen, selv om man bare er kjærester. Det andre spørsmålet er om man kan drikke alkohol, om det blir servert alkohol under ramadan. Og det gjør det faktisk også. Vi var egentlig innstillt på at man ikke skulle kunne det før klokka typ sånn 7 på kvelden. Men det stemmer faktisk ikke. Her er det som vanlig, faktisk. You don't drink anyways, babe. True. Prøv å tenke på hva andre spørsmål som dere pleier stille når jeg er her. Kleskode. Jeg klær meg jo sånn som jeg gjør overalt ellers i verden når jeg er her. Dubai er veldig modernisert og blir jo bare mer og mer for hver dag som går. Jeg skal ikke sitte her liksom og glorifisere landet eller staten, for jeg vet at det er også mange dårlige sider, og det legger jeg ikke skjul på liksom, men det gjelder jo også veldig mange andre plasser også her i verden som folk fortsatt velger å feriere til. Men jeg velger bare å svare på de spørsmålene som dere stiller meg, og jeg klær meg akkurat som jeg gjør til vanlig. Would you stay till the moonlight, or would you follow me, or would you let it be if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy, or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. Guys, du har vært på stranden i hele dag. Nå er det på tide med litt fein lunsj klokka 7. Vi har dinner reservation klokka 10 i kveld. Så nå på lunsj, jeg får gå på grilled salmon som den gode nordmannen jeg er. Med mashed potato, han har gått for baby chicken. Også med mashed potato. To this incredible view. Wow, wow, wow. Altså, livet er herlig nå, folkens. Det ble ingen buddha-bar, elsklinger. Vi hadde den lunsjen, men altså, jeg spiste jo en hel laks, og Jack hadde en hel kylling. Og at vi da trodde at vi skulle liksom orke middagen noen få timer senere, it didn't happen, for å si det sånn. Så vi kom hjem siden sist vi snakket, så vi har hatt et langt, langt bad. Jeg har tatt en lang dusj etterpå, vasket håret, kuret håret. Og nå skal jeg bare gjøre den deilige hudpleien min. Altså, dere vet når man har vært ute i solen en hel dag, og man føler seg så fresh ut en dusj, og man må ta på alt av liksom fuktighet, og alt som bare kan hjelpe huden og bare komme tilbake til livet. Altså, åh, jeg føler meg så fresh. Jeg har kjøpt litt ny hudpleie.
Jeg tror jeg viste dere litt sånn kjapt tidligere, men altså. Men denne her Drunk Elephant kremen, som sagt, den er veldig mild og god. Og så kjøpte jeg denne her fra Glow Recipe. Altså, bare se på packagingen. Hallo, drit cute! Denne her lukter jo godteri, liksom, eller frukt, eller hva faen jeg skal si. Det er jo en pink juice moisturizer, watermelon glow. Og den kjøpte jeg egentlig bare for at den ser veldig søt ut. Men jeg føler alltid at jeg på en måte er utro mot Ole Henriksen når jeg kjøper andre marker. Men jeg faller alltid tilbake på Ole Henriksen uansett. Men det er alltid gøy å kunne prøve litt nye ting, spesielt fra Sephora og sånt, sånn som man ikke får tak i hjemme. Men jeg har spurt litt om Q&A, selv om spørsmål på Instagram story, så jeg tenker jeg skal avslutte denne vloggen med. Det ene spørsmålet som går veldig igjen, det er, hvem er det egentlig som betaler når meg og Jack reiser sammen på ferier? Og er det en ting som irriterer meg, så er det liksom det at folk ofte antar at det alltid er mannen som betaler. Og det går meg altså så på nervene at jeg kanskje forklarer det nok, by the way. Jeg kjøpte også en body lotion fra Drunk Elephant. Tenkte det var bra når jeg er i sol og sånt. Det er skikkelig irriterende, og spesielt på TikTok. Hver gang jeg legger ut videoer når man er ute og reiser og sånt, så er det altså alltid kommentarer sånn, ah, he paid, og ah, you're with him for money. Det er så, hold kjeften, vi lever liksom i 2022. Det er helt normalt at kvinner også kan tjene like bra, om ikke bedre enn menn. Og at vi også kan betale for oss selv. Altså, jeg blir så irritert. Men for å svare på spørsmålet, siden det er noe som mange lurer på Instagram og åpenbart, så er svaret at vi deler 50-50 på egentlig alt. Når han fulgte året, da betalte jo jeg Maldiven og Dubai, og når jeg fulgte året, så betalte jo han første delen, liksom, som var bursdagen min. Det ble på en måte bursdagsgave. Men ellers, når vi liksom reiser sammen, så betaler vi 50-50. Samme med mat og sånt også. Han er jo veldig sånn tradisjonell da, at han liksom vil alltid betale om å ut og spise på restaurant eller på date og sånt, og det respekterer jeg, og det synes jeg også kan være ganske hyggelig, liksom. Men så kan jeg jo ta regninger liksom en annen gang. Så det er veldig sånn. Og shoppingen, selvfølgelig betaler for min egen shopping, han betaler for sin egen shopping. Det er ikke sånn at hvis jeg kjøper meg noe, så er det liksom han som har betalt. Nei. Med mindre det er gave, bursdag, jul, whatever, som alle andre mennesker, liksom. Det er et av de spørsmålene som går veldig igjen. Neste spørsmål her. Hva er det dyreste hotellet du har bodd på? Hvis du da mener liksom hvor liksom det dyreste som har betalt per natt, så tror jeg faktisk at Paris var dyrere enn Maldivene. Altså, når vi var i Paris, så koster det 20.000 natten. Ah, faen, det gjorde det kanskje nå også på bursdagen min, men det var ikke jeg som betalte det, var det Jack. Men da koster det sånn 19.000 natten. Ja, det er mye penger, men altså, om man har mulighet, så er det jo en helt sinnssyk opplevelse. Men herregud, altså hadde du spurt meg for noen år siden, hadde du aldri trodd at det her hadde vært noe som jeg faktisk hadde hatt mulighet til å gjøre. You guys know, jeg kommer virkelig fra ingenting. Så det her er jo liksom ingen selvfølge for meg, og det vet jeg jo at dere vet, men jeg føler alltid en eller annen trang til å forklare meg likevel, som egentlig er teit at jeg gjør. Jeg føler meg så fresh. La meg bare børste opp de her vippene litt, sånn så jeg ser litt mer presentabel ut når jeg snakker med dere. Hallo, er jeg rød, eller? Og by the way, når folk bare, ah, herregud, kan du aldri vise deg uten filter, uten sminke? Åpenbart så ser ikke disse folkene på YouTube-kanalen min. Dere vet jo, her inne, jeg er jo oftere uten sminke enn hva jeg er med. Hva synes familien din om at du poster mye lettkledde bilder? Jeg får ikke lov til det. Nå vet ikke jeg hvor gammel du er som spurte om det her. Men sånn, jeg er jo liksom 28 år. Åh, faen, det gjør fortsatt vondt å si det høyt. men sånn, jeg gjør jo det jeg vil. Jeg er voksen, så jeg føler liksom ikke at det er helt noen som kan fortelle meg at du har ikke lov å poste det her, eller du har ikke lov å poste det her. Altså, jeg er voksen dame, jeg tar mine egne valg, og har alltid vært sånn, og mamma har alltid vært veldig støttende av meg uansett. Altså, jeg er veldig stolt over mamma på den måten der, at hun er på en måte veldig innforstått med at hun valgte å komme fra Irak til Norge, og føde meg her, og føde Ramus Idra her. Jasmin var jo 2 år når mamma kom til Norge med henne. Og liksom, hun har valgt å liksom gi oss et liv i Norge. Og dermed så er hun også innforstått med at vi lever liksom i den norske kulturen, og at vi på en måte har skandinavisk tankegang, og det er her vi vokser opp.
Og jeg vet at ikke alle foreldre, spesielt som kommer fra Midtøsten, ikke for å høres liksom teit ut, men jeg vet det. Det dessverre sånn at veldig mange foreldre som utlandske ikke helt har forståelse for det. Og at de har visse forventninger til sine barn som blir født og vokser opp i Norge, til å på en måte ha en helt annen kultur enn hva vi faktisk har her. Og det synes jeg ganske synd, for jeg synes det ganske urettferdig da, at liksom man ble liksom født her. Det var jo foreldrene våre som valgte det. Da synes jeg også at de på en måte må nesten egentlig finne seg i at vi kommer jo også til å vokse opp med denne her kulturen. Så ikke blir det kjempevanskelig for oss. Så jeg er veldig stolt over mamma som har forstått det. Så hun har alltid vært veldig støttende. Så shout out to mommy. Love you. Savner du noen gang å være single? Meg og Jack snakket faktisk om det her om dagen. Babe, do you ever miss being single? All the time. All the time? Wow, me too, guys. All the time. Dumb question, babe. Oh, what's your answer? What do you think the answer is? Obviously not. Otherwise, I would be. So never? Nah. Oh, look how cozy he is over there. Oh! Hey! Kitschy! Hey! Kitschy! No press, no cameras. Nei, men altså, nei. Herregud, jeg gjør ikke det i det hele tatt, faktisk. Det å liksom være single, selvfølgelig, det har på en måte sine positive sider, man skal jo ikke lyge. Men jeg har alltid hatt en drøm om å ha den kjærligheten som jeg har i dag. Og for å være helt ærlig, så blir jeg liksom nesten litt sjalu på meg selv. For at jeg får oppleve en så vakker kjærlighet som det vi har. Jeg trodde aldri at jeg skulle få oppleve det, faktisk. Det er ganske normalt med sånne toxic-greier, og ha forhold der man ikke stoler på partneren sin, og at man hele veien skal gå rundt og være urolig, spesielt om man har avstandsforhold. Men jeg er så lykkelig, liksom. Og i dag, jeg vil egentlig ikke si det, for jeg ble litt flau, men vi var ute i poolen, og så begynte jeg å grine, fordi at jeg bare er overveldet av følelser, liksom, hvor mye jeg elsker han. Og jeg synes det er skummelt på en måte også, fordi at, nå, det her ble så cheesy. Men jeg synes det er skummelt, fordi at han har virkelig hjertet mitt i hendene sine. Og selv om jeg stoler på han 100%, og jeg elsker han, og jeg tror aldri at han liksom vil skade meg eller såre meg, så er man jo alltid på en måte redd for det likevel, for man vet aldri hva som skjer i dette livet. Det vet jo vi alle. Ting kan jo plutselig skje. Og han har på en måte hele lykken min i sine hender, på et vis. Så jeg ble helt overveldet, liksom, var ute i poolen der, og det var et fint moment, altså. Det var ikke noe sånt, men det er skummelt hvor liksom sterke følelser jeg har for han. Ja, der fikk dere virkelig et innblikk inn i tankene mine og hjertet mitt. Tar du bildene dine med iPhone? Ja, det her er et spørsmål som kommer veldig ofte. Altså, jeg har jo kamera, sånn som jeg blogger med nå, så har jeg jo et til kamera som er Canon, som jeg pleier å ta hvis det er veldig mørkt ut, så pleier jeg å ta med det, men det er veldig sjeldent, altså. Men generelt så er det alltid iPhone min, og jeg har jo to telefoner. Jeg har jo iPhone 12 Max, og så har jeg en til 13 Pro Max. Så den 13 Pro Max, den kjøpte jeg jo egentlig bare fordi det har det beste kameraet, så det bruker jeg jo mest til bilder, fordi at telefonene mine blir altså så fulle med bilder at det går ikke an å bruke telefonen slutt. Altså, jobben min, vet du, det innebærer veldig mye bilder. Så jeg føler jeg må ha en telefon kun til det. Og mailboksen min og sånt. iPhone 13 Pro Max er den jeg bruker til alle bildene mine på Instagram. Så om du liker bildene mine, så er det den beste appen. Appen. Telefonen. Sorry. Begynner å bli sent her, vet du. Det er faktisk midnatt. 00.07 er det nå. Planer for sommeren. Åh, vi sitter faktisk og planlegger masse. Vi skal til Santorini, vi skal til Mykonos, vi skal til Positano, vi skal til Lake Como igjen. Altså, fy faen, vi elsker det der. Vi har egentlig bare lyst til å leie bil og bare kjøre rundt i Italia. Så i hvert fall Italia og Hellas, det er 100%. Og så vil jeg gjerne reise tilbake til New York, men jeg har hørt at det er alt for varmt der på sommeren. Så vi må nesten se. Men det er det vi har planlagt til nå, og Ibiza, oh my god. Jeg skal samle mine venner, Jack skal samle sine venner, og så skal vi få med hele, begge gjengene liksom, ned samtidig og feste ræv og av oss. Jeg håper virkelig at vi får det til. Det hadde vært så forbannet gøy. Og nå snart, altså så fort vi kommer hjem fra Dubai, så går det cirka en uke, så jeg må jobbe litt en uke, og så reiser jeg til London med Neva og jentene, fordi at vi skal feire hennes bursdag. Og da møter vi jo også Jack og hans venner i London. Altså, oh my god, så gøy. Det er mye som skjer, for å si det sånn. Tror du du hadde begynt med OnlyFans for cirka 5 år siden, om det hadde vært en greie på den tiden? Nei. Jeg tror faktisk ikke det. Og det sier jeg
Ikke på grunn av at jeg tror jeg bedre enn alle andre med OnlyFans og sånt, ikke det hele tatt. Jeg har ikke lyst til å dømme folk som gjør det. Men om du skal sitte og reklamere for det på sosiale medier, heldigvis har det blitt veldig mye mindre av det nå. Men dere som følte meg i sommer, så kritiserte jeg jo liksom den her markedsføringen av der liksom de som driver med det svarte liksom på hvor mye de liksom tjener og alt sånt her. Jeg synes det er veldig farlig for unge jenter. For eksempel for min lillesøster mi, for eksempel, for det er jo veldig kjappe, enkle penger. Men så er det jo det her da, at folk faktisk har nudes av deg og bilder for alltid. Altså det som er på internett er der for alltid. Og at man kanskje ikke tenker på de konsekvensene når man er ung, ikke sant? Så sånn sett så tror jeg kanskje at det kunne vært på en måte fristet. Men grunnen til at jeg kan si klinkende klart nei, at jeg ikke tror jeg hadde det, er på grunn av Rami og Sidra. Det er også grunnen til hvorfor jeg ikke hadde sex på Paradise Hotel, for eksempel. Selv om jeg var jævlig nær og hadde jævlig lyst, det her er ganske tid meg. Men hver gang jeg var nære, så tenkte jeg, Rami, Sidra, Rami, Sidra. Vil jeg at de skal se søster og si knuller på TV? And Jack. Nei. And Jack, I didn't know you back then, baby. Men, sant, og jeg vet at da hadde jeg tenkt akkurat samme da også med OnlyFans. Vil jeg at Rami, Sidra skulle få tilsendt bilder av meg med liksom nudes av meg på internett? Svar nei. Derfor kan jeg si med 100% at det hadde ikke skjedd. Og jeg tror Rami Sidra har reddet meg for å gjøre ganske mange dumme ting opp igjennom. Nettopp på grunn av at jeg bryr meg så forbannet mye om de. Altså, det er noe med de to kidsa der. Jeg føler jo alltid jeg har vært liksom mora deres. Og det er jo fortsatt sånn til den dag i dag, når mamma ikke helt vet på en måte hva hun skal gjøre, så ringer hun meg. Når Rami Sidra lurer på noe eller trenger hjelp med noe, så ringer de meg. Sant? Selv med noen når jeg har vært her i Dubai. Jeg har altså fått så mange telefoner. Jasmin ringer meg, mamma ringer meg, Sidra og Rami ringer meg. Alle i ett liksom, for alle skal si sine points of views, og så må liksom jeg hjelpe dem å løse problemene. Og tjekk bare, hvorfor kontakte alle deg? Jeg er bare, bro, jeg er mammaen i familien, liksom. Men point is, jeg elsker dem. De har beskyttet meg fra meg selv og mine dumme tanker mange ganger, nettopp fordi at jeg bryr meg så mye om dem, og jeg vil alltid skjerme dem. Hva er det høyeste mobilfakturen din har vært på en måned? Åh, fy faen. Det er ikke så mange måneder siden. Kanskje to måneder siden. Desember, tror jeg det var. Så fikk jeg altså en litt sånn sint melding av Geir på at min telefonregning var på nesten 15 000, tror jeg den var. Åh, fy faen. Da fikk jeg angst, altså. Jeg bare, nei, det der er lureri. Det er løgn. Jeg måtte inn på Telenor-appen, så måtte jeg se. Da hadde jeg jo vært i Dubai, ikke sant vel? Så det stemte dessverre. Men denne her Dubai-turen, tror meg, jeg har faen ikke på 4G en eneste gang, selv om jeg egentlig trenger litt jobb. Og selv om da også, altså det var jo kun jobb, samt telefonen min bruker du kun å jobbe, basically. Livet mitt er jobb. Men likevel, fy faen så dyrt det ble. Så jeg er livredd for å åpne 4G. I never do it. Guys, jeg tror we call it a day there. Og neste vlogg skal jeg snakke engelsk hele forbannet vloggen. Altså, wish me luck. Jeg har fått en del sånn sinte meldinger av noen følgere. Jeg har jo noen følgere også, som åpenbart ikke er norske. Etter TikTok'en min bare blowet opp. Jeg har liksom 7 mil på sånn to av videoene mine, og nesten 5 mil på en av videoene. Altså, det er helt sjukt. Og da har de her videoene gått viral mainly i USA og UK. Så jeg har fått ganske mange følgere fra der. Og selvfølgelig, altså hovedbasen min er jo Norge. 100%. Sant? Dere vet det, jeg elsker dere. Men jeg vil liksom også nå ut til de som ikke forstår norsk. Og dere nå, men forstår jo engelsk. Så da tenker jeg, som sagt, dere får cringe på mine vegner. Jeg får cringe på mine egne vegner. Jack sine venner får endelig forstå hva jeg sier. Det blir spennende. For meg er det ganske naturlig å snakke på engelsk, for jeg snakker jo engelsk hver eneste dag med kjæresten min. Men det er noe helt annet å sitte og snakke en hel video som skal postes til folk. Altså, herregud. For å beklare meg litt bedre enn Petter Stordalen. Er det det han heter? Nei. Han rallysjåføren. Tjut tjut! Shut up, bil. Okay. Love you guys. Goodbye.